Omvendt statistikk blir nå fortsatt med betinget sannsynlighet og ser nå på Bayes lov. Legg også merke til at Bayes lov ligger altså under betinget sannsynlighetsmodell, for Bayes lov dreier seg om betinget sannsynlighet, betinget sannsynligheter og sammenhengen mellom dem og oppdateringen av informasjon. Så agendaen for denne videoen er og se på Bayes lov, der det dreier seg som sagt om betinget sannsynligheter og sammenhengen mellom betinget sannsynligheter når vi snur på betingelsene. Det betyr at vi faktisk får en oppdatering av informasjon som gjør at vi må oppdatere sannsynlighetsmodellen vår. Så det er altså Bayes lov dreier seg om det. Vi kjenner den ene betinget sannsynligheten, for eksempel A og B, og ønsker å finne speilbroren om du vil, B pluss A. Det dreier seg ofte om at vi da har informasjon som vi har, ny informasjon som vi har fått. Det var også det vi sa i videoen om betinget sannsynlighet. Og vi da ønsker å oppdatere sannsynlighetene våre basert på den nye informasjonen vi har. I den sammenheng er betinget sannsynlighet og Bayes lov sentrale setninger som vi må bruke. Altså, vi snur ofte betingelsen, og det er da, når vi snur betingelser i betinget sannsynligheter, at vi bruker Bayes lov. La oss si hva det er for noe, Bayes lov. Jo, Bayes lov skrives ofte på denne måten her, nemlig at sannsynligheten for A pluss B er det samme som sannsynligheten for B pluss A, og så er dette her på en måte den oppdaterte forholdet mellom disse representerer da oppdateringen. Så det er den nye informasjonen vi har, som vi har her nå, den vi hadde fra før, og her er den nye informasjonen vi får, som vi da må oppdatere med. En bare en liten ting jeg har lyst til å gjøre, er at vi kan gjerne skrive den her på følgende ekvivalente form. Jeg bare nevner det her, at hvis vi ganger med P av B på begge sider, sånn som dette her, da får vi P av B, vi kan da skrive den på følgende måte, P av A gitt B gange P av B er da samme som P, og da er vi på høyre siden her, den her, P av B gitt A gange P av A. Så da ser vi at det vi betinger på, det er den som kommer her, og det vi betinger på, det er det som kommer her. Og det her kan du si da stammer fra egentlig at sannsynligheten for, skal jeg skrive litt finere her, sannsynligheten for A og B er det samme som sannsynligheten for B og A. Og så bare bruker vi multiplikasjonssetninga, og så da kommer vi hit nå. Så det er på en måte utledninga og beviset bak det. Jeg bare nevner det nå i forbindelse med når jeg da presentere Bayes lov. Så hovedpoenget er, hvis vi ser da på den formen her som er mest vanlig, og det er den vi kommer til å forholde oss til mest mulig, men du kommer også, jeg vil at dere skal vite at dette her er det som foregår behind the scenes, og at den snittsannsynligheten er den samme, så bruker vi multiplikasjonssetninga derifra og til dit, og da får vi til slutt da den formen som er mest vanlig for Bayes lov. Jeg vil bare si det at da er det her på en måte, når vi får ny informasjon, i dette tilfellet B, så må vi oppdatere den sannsynligheten vi ønsker å regne ut, P av A i dette tilfellet, basert på den nye oppdaterte informasjonen B. Og da ser vi at det her er på en måte oppdateringsfaktoren, kan vi si. Så dette her er et veldig viktig læresetning som vi skal bruke en del i kurset. Legg også merke til at det er ingen antakelse her, så den gjelder alltid. Det er ikke noe spesielt som står her av forutsetninga. Vi bare skriver opp læresetninga sånn som dette. La oss nå ta bare et eksempel hentet fra økonomiens verden. La Lindorff Group AB, de har sett på husholdninger med årsinntekt på over 600 000, altså på høytlønnspersoner kan vi da si, og se på da om huslånet misligholdes eller ikke, altså om de greier å ekspedere huslånet sitt eller ikke. Så mislighold eller ikke, da har vi notasjon som vi må rigge til for å kunne gjøre noe fornuftig om situasjonen, og det er en litt vanskelig sak som vi nå skal få en del trening på. Så M er da at kunden misligholder lånet,
Og am not betyr at kunden ikke misligholder huslånet sitt. Så har vi det med årsinntekt. Hvis vi nå sier at I1 er at kunden har en årsinntekt på mellom 0 og 100 300 000, altså lavtlønnet personer, kan du si. Mens I2 er at kunden har en årsinntekt på mellom 300 000 og 600 000, som er midt på treet, kan du si. Vi har litt grove inndelinger her, men det er bare for å illustrere et poeng. Og til slutt så har vi da I3, at kunden har en årsinntekt på mer enn 300 000, som vi kan da i denne sammenhengen kalle for høytlønnet kunder. Så vi deler de kundene inn i tre sånne grove kategorier som dette her, og vi kunne ha gjort en større fin inndeling, men det er ikke noe vits her, for vi skjønner tegninga. Men igjen altså ser vi litt om notasjonen vi bruker, og som er viktig å rigge eksperimentet både med notasjon og definere begivenheter og sannsynlighetslover og eksperiment før vi kan begynne å adressere spørsmål. Så hva er det eksperimentet er da, i det tilfellet her? Jo, det er å trekke en tilfeldig kunde. Det er å registrere om kunden har misligholdt huslånet sitt eller ikke, og til slutt registrere årsinntekten til kunden. Det er det som utgjør eksperimentet i vårt tilfelle. Så hva utgjør utfallsrommet? Jo, det utfallsrommet er da totalt 6 utfall. Det er da at vi har mislighold og at kunden er lavtlønnet, mislighold og at I skal stå her, kunden har inntekt midt på treet, og det her er at vi har mislighold og at kunden har en stor høy inntekt på over 600 000, og tilfarende at den ikke mislighold her nå. Så totalt ser vi at det er 6 utfall i utfallsrommet, og de da har sånne krøllparenteser rundt, så dette her er altså en mengde. Så legg merke til det vi har gjort nå. Vi innfører notasjon, vi definerer eksperimentet, og vi definerer også utfallsrommet. Så med dette her tilfellet består av 6 totuppel. Så det er 6 utfall, der hvert utfall er et totuppel, sånn som dette her. Da har vi rigget oss til å kunne adressere noen spørsmål. Og da tar vi også og definerer noen begivenheter, nemlig at M er altså mislighold, og det er altså en kunde som misligholder huslånet sitt. Og legg merke til det at det er jo det underrommet her som definerer mislighold. For dette er jo M0, M0, M0. Og da ser vi at det underrommet her, det er det vi kaller da mengden av mislighold. Her skal det stå en I. Så har vi da I3. Det er da mengden av utfall i utfallsrommet, der kundene har da inntekt på over 600 000, som vi anser da som en høy inntekt i akkurat dette eksempelet. Og det ser vi at da er det dette og dette utfallet, altså disse to utfallene her, er det som utgjør da begivenheten I3. Så igjen ser vi at vi definerer oss mengder som delmengder av det totale universet, av det totale utfallsrommet omega. Nå kan vi starte å spørre spørsmål. Når vi har gjort alt det maskineriet og riggingen først. Hva er sannsynligheten for at en tilfeldig valgt kunde misligholder huslånet? Og legg merke til det at her har vi ikke sagt hva den teksten her betyr i matematikk. I matematiske termer. Det skal vi nå finne ut selv, og vi skal snart se på det. Men før det så ser vi at, og la oss anta at dette her er resultatet av eksperimentet som vi har gjort, der vi ser at vi har regnet ut den tilhørende relativfrekvensen for de 6 utfallene som vi har, mislighold eller ikke mislighold, da vi har en lavt inntektsgruppe, midt på treet inntektsgruppe, og en kundegruppe med høy inntekt, årsinntekt. Så dette er resultatet. Da kan vi svare på spørsmålet. Og legg merke til en ting før vi starter her, at det der er altså rett og slett matematikkversjonen av sannsynligheten for at en tilfeldig valgt kunde misligholder huslånet. Dette der er altså som sagt tekst, mens det der er matte. Og da ser du at det her er det vi kaller som sagt voksen statistikk, der vi må da greie å oversette den teksten her, vanlig norsk, til matematikk. Og det er i seg selv et ganske stort steg.
Og da ser vi at jo, vi definerte jo mengden mislighold, M, som de tre utfallet her. Ja, men da kan du si at vi bare setter dem, den M-en her, altså disse her, inn her nå. Og det er den vi skal regne ut nå. Og da tok jeg og klippte ut en læresetning fra kapittel 1, og det er den vi bruker nå som er veldig viktig. Nemlig når vi har en sannsynlighetsmodell, og det har vi her, med gitt utfallsrom, og det utfallsrommet vi har her er 6 utfallsrom da. 6 utfall i utfallsrommet, er da, da er begivenhetssannsynligheten gitt ved å bare summere utfallet. Det er det denne sannsynligheten sier. Så la oss prøve. Da summerer vi det der, det utfallsrommet, den, det utfallet, pluss det utfallet, pluss det utfallet der nå. Og det da er tilhørende sannsynligheter, men så ser vi at de tilhørende begivenhetssannsynlighetene er tilnærmet lik de tilhørende relativfrekvensene. Så vi antar her at antall eksperiment er uendelig nok, og vi gjør den tilnærmelsen, og det gjør vi nå, så å si hele tiden. Og da ser vi at vi kan bruke relativfrekvensen for den der, for M og I1. Det var den der, som er da lik 15. Og så ser vi at vi har M og I2. Da har vi altså M og I2. Jo, det er da 20. Så den der er 20. Og så har vi da M og I3. Det er da M og I3. Ja, det er 0,2. Så den der er da 0,2. Og så summerer vi dem og får altså 0,37. Så jeg har lyst til å bare si en liten kommentar før vi går videre. Så det er flere moment her som er viktig. Punkt 1, det er altså å oversette fra tekst til matematikk. Det er ett steg. Deretter er det å på en måte bruke mengden her, der nå, og sette den inn dit. Og så er det å innse at vi da bare må regne ut sannsynlighetene steg for steg, og si at de er tilnærmet like de relative frekvensene, og så til slutt tall. Altså først bokstaver, så tall, og til slutt kalkulator. Og du ser at vi har da lov å henvise til å bruke læresetninger fra det vi har lært om tidligere i kurset. Så vi har alltid lov å henvise eller referere til læresetninger, for det er liksom de grunnpilarene som teorien vår baserer seg på. Neste spørsmål er hva slags sannsynlighet for at en kunde har inntekt over 600 000. Da bruker vi igjen resultatet vi har fra eksperimentet, som er oppgitt i oppgaven i dette tilfellet. Og da ser vi at vi skal da finne P av I3. Så igjen, dette er det oppgaven spør om i tekstform. Det der er oversettelsen fra tekst til matte, som er litt vanskelig, men det er det oppgaven spør om, P av I3. Jo, men vi definerte jo begivenheten I3 som utfallet, en delmengde av utfallsrommet, som hadde da to utfall i dette tilfellet, nemlig dette og dette utfallet. Jo, men da ser vi at de tilhørende utfallssannsynlighetene, de er med god tilnærmelse lik de tilhørende relativfrekvensene. Men relativfrekvensene, det var det som var oppgitt i oppgaver, for det var det som var gjort i eksperimentet. Og da ser vi at M av I3, det er M der, og I3, det er da 0,2. Og så har vi også M0 og I3, det er M0 og igjen her da, I3, det er da 0,45. Så det er den der. Summerer vi dem, så får vi da til slutt 0,47. Med andre ord, det er da 0, det er 47% sannsynlighet for at en kunde har inntekt på over 600 000 kroner. Så, hva er sannsynligheten for at en tilfeldig valgt kunde misligholder lånet dersom vi vet at kunden har en årsinntekt på over 600 000? Og her kommer greia. At vi nå, dersom vi vet, altså her er da oppdatert informasjon. Oppdatert info. Det er på en måte at vi vet noe mer, vi vet noe ekstra. Så la oss si da at vi, hvis
Vi vet det her at det er en kunde med høy inntekt, altså i dette tilfellet så er det 600 000 eller mer, og vi skal finne da at hva er da sannsynligheten for den kundegruppa om de misligholder sitt huslån eller ikke? Det er spørsmålet nå. Igjen, vi bruker samme resultater, og da er løsningen følgende. Da er det dette vi spør om, gitt at vi vet at det er en kunde som har da høy inntekt. Det er det vi vet. Så det er det her. Hva er da sannsynligheten? Skal jeg ta det i blått her. Hva er da sannsynligheten for at en tilfeldig valgt kunde misligholder huslånet sitt? Det er da den der. Så nå har vi igjen da oversatt fra tekst her nå til matte. Og der vi har nå fått litt ekstra informasjon, og det vi betinger på, som vi sier, det som står til høyre for det vi vet streken, eller gitt at streken, det er den nye oppdaterte informasjonen. Og med den ekstra nye oppdaterte informasjonen, så må vi også oppdatere sannsynlighetene våre for å se hva det blir. Jo, men da vet vi ut fra definisjonen av betinget sannsynlighet at det er det samme som og sannsynligheten, eller snittet mellom to mengder. At du både da har mislighold og I3. Jo, men det er jo mislighold og I3. Det er jo den der. Så da ser vi at det blir da 0,2. Og så må vi dele på det vi betinget på. Men I3, det fant vi jo fra den tidligere deloppgaven. Den der fant vi tidligere, og den var da 0,47. Og da ser vi igjen hvordan vi nødvendig bruker resultatet fra tidligere deloppgaver for å kunne regne ut den betinget sannsynligheten. Og da får vi da 0,0425. Altså, det er da litt mer enn 4% sannsynlighet for at en tilfeldig valgt kunde misligholder huslånet sitt dersom vi vet at kunden har et årsinntekt på over 600 000. Det er tolkninga av den sannsynligheten her. Så en ting til før vi går videre til neste deloppgave. Legg merke til den blå her nå. Nemlig at I3 det var en deloppgave som vi regnet på i forrige deloppgave, og den trenger vi her. Så de forrige deloppgavene det var for å bygge opp om de størrelsene vi trenger, i dette her tilfellet P av I3, for å kunne regne på nye størrelser. Så sånn er det veldig ofte at vi bruker deloppgaver fra tidligere deloppgaver i den deloppgaven vi holder på med akkurat nå. Så vi må bruke på en måte gammel informasjon fra gamle eller tidligere deloppgaver i den nye deloppgaven. Det er veldig standard prosedyre i både statistikk og matematikk, og også veldig mange andre disipliner. Greit, neste spørsmål. Hva er sannsynligheten for at en tilfeldig valgt kunde har årsinntekt på over 600 000 dersom vi vet at kunden har misligholdt huslånet? Det var en lang setning. Og hva er det vi egentlig spør om her? Hva er matta her nå? Det her er tekst. Men hva er da matta? Hva er tilhørende matematiske uttrykk? Matteuttrykk. Jo, det er da følgende. Vi tar oss fra oss, igjen så ser vi da fra deloppgaven, fra tidligere deloppgaven, så fant vi ut at P av mislighold er 0,37, P av I3 er 0,47, og den betinget sannsynligheten for M gitt I3 er 0,0425. Da bruker vi Bayes lov for det at det er dette vi spør om her nå, slik at det som står her, det er dette vi nå spør om. Men da vet vi det at det her er det vi regnet på i forrige deloppgave, som vi tror var oppgave C, altså M gitt I3. Men nå spør vi om på en måte speilbroren, nemlig gitt at vi vet at vi har en kunde som har misligholdt huslånet sitt. Hva er sannsynligheten for at det er en høy inntektskilde, en kunde med høye inntekter over 600 000? Så vi spør om til en måte det, vi skal til å si speilversjonen av det forrige spørsmålet, og den læresetningen som gir sammenheng mellom speilversjonene av den betingede sannsynligheten er Bayes lov.
Og da ser du at det er bare å bruke de tidligere deloppgavene og sette den inn der. Og så er det I3 som vi da trenger også. Den er der nå. Og så er det det vi i dette tilfellet betinger på. P av M. Den fant ut her. Det er den vi da skal dele på her, som er lik 0,37. Og da får vi dette tallet, altså drøyt 5% til slutt. Med andre ord, det vi ser her nå, at vi bruker tidligere deloppgaver, sett inn i Bayes lov, først formel, så tall, og til slutt kalkulator. Så la meg bare ta og skrive opp det. En formel. Jeg skal skrive litt finere her. En formel. Så du skriver opp altså bokstavformelen, altså bokstavformelen. Punkt 2, så setter vi inn tall, gjerne fra tidligere deloppgaver. Og til slutt 3, Kalkis eller GeoGebra eller Google, for å regne ut den numeriske, altså tallmessige verdien. Så hvis vi skulle ha spurt her, hva betyr det 0,054 i denne sammenheng? Jo, da ser vi at det svaret på det står nesten i oppgaven, fordi det er altså 5% eller 5,4% sannsynlighet for at en tilfeldig valgt kunde har årsinntekt på 600 000 dersom vi vet at kunden har misligholdt huslånet sitt. Så det å svare på hva 5,4% betyr, det er egentlig bare å se hva som står i oppgaveteksten, så har vi egentlig den riktige tolkningen av det tallet her i dette tilfellet, 5,4%. Så for å oppsummere, det her er da Bayes lov. Det gir sammenhengen, om du vil, mellom speilbrødrene til den betingede sannsynligheten når vi har litt ekstra informasjon, og vi må da oppdatere sannsynlighetsmodellen vår. Så hvis vi kjenner den ene, så kan vi finne den andre. Så det vi kan snu betingelsen. Så jeg vil legge til, som sagt, et ekstra punkt her. Når vi har da for ny informasjon, eller ekstra informasjon, så må sannsynligheten oppdateres basert på det. Og i den sammenheng så bruker vi betinget sannsynlighet og Bayes lov. Så det er så viktig punkt at jeg har lyst til å skrive det her i oppsummeringen som et eget ekstra punkt. Nemlig om vi har da ekstra, eller hva skal jeg si, ny informasjon. Det betyr at vi må oppdatere sannsynlighetsmodellen vår. Datere sannsynlighetsmodellen. Og da den tilhørende sannsynligheten. Og da bruker vi betinget sannsynligheter og Bayes lov. Bruker A, eller veldig ofte, det er de som er mest aktuelle da, bruker oftest A, betinget sannsynlighet, som vi da vet er ganske nært knyttet til multiplikasjonssetninger, og B er da Bayes lov, altså den her. Husk også at Bayes lov har ingen antakelser. Den gjelder alltid. Denne her.